Vi har kjørt landeveistest på to blanke nyheter I elbilfamilien. Den ene Honda E, den andre Mini Cooper SE. Vi har kjørt det nå cirka 15 mil, sett at Minien bruker mindre strøm. Den mer sportslig, den mer komfortabel og har mer gimmicks. Og nå hurtiglader vi for å se exakt hvordan de leverer etter en god langtur. Det en stund siden det har vært spennende å kjøre landeveisrunden vår som vi har gjort I snart 4 år. Det så kanskje ut som det kunne bli litt spennende I dag. Det ble det ikke. Begge disse bilene vil nok bevege seg I området 200 km pluss I sommerhalvåret. Vi har sett at de lader litt ulikt med hensyn til fart, og at de har ulik oppførsel på veien. Den ene komfortabel, den andre mer sportslig anrettet. Hvilken bil hadde du valgt? Go-kart-feeling, så tenkte jeg Mini, men den der ikke dum. Bekvem, trots at det kort akselerasjon. Ja. Enda go-kart, ja. Men ikke for hård. Vi har også prøvd å sette inn barneseter, og der vinner Hondaen klart. Mye lettere å få tilgang med 4 dører. Minien har det fortrinne at den har Isofix-feste I forsetet, altså passasjersetet også. Og det gjør at denne bilen faktisk også til å leve med dersom du har en liten kid og jevnlig trenger å frakte han eller hun til barnehagen. Alle detaljer og vår vurdering finner du på elbil.no.